nå som sesongen liksom nærmer seg slutten, så det kanskje litt vemodig da. For det har jo vært en helt fantastisk sommer. Men det kommer jo liksom en ny sesong da. Og jeg jo glad vi har de sesongene vi har. Bottenham gjør det veldig fint i år. Ikke vært noe trøbbel. Nå er sesongen på hell da. Nå er jo liksom, sesongen er vel egentlig så å si over. Det kan jo komme noen fine dager fortsatt. Men det er jo liksom noe man begynner å tenke på, det forberedende arbeidet for at båten skal opp da. Det er jo å ta ned alle seil. Og så er det å gjøre vinterkonservering av motoren. Skifte olje og frostvesk og sånne ting. Og så er det å få tømt vanntanker og sånn. Det kan ikke stå noe vann i det. Jo mer du gjør nå, jo lettere det er til vår nå. Jeg legger jo båten på utsiden her, og så kommer det en stor mobilkran. Da. Så den blir løftet opp med stropper og satt i krybba der den skal stå i vinter, rett og slett. Neste sesong har vi veldig lyst til å dra på en lengre tur. Jeg har veldig ønsket om å komme en tur til Skagen. Det hadde vært gøy å gjøre igjen. Veldig fint sted å dra til.